Ja, det er jo veldig, veldig kjekt å få preke igjen, og, og det er klart, som Judas sier, så kan det jo av og til føles at den går tom. Dette har jeg jo prekt om før, og den type ting. Men av og til så er det liksom litt altså, nye ting som kommer, og jeg vet ikke om dette er veldig nytt, men jeg opplever det litt som nytt. På tirsdag under bønnemøtet så drev Frank på her fremme. Det var vel du som ledde på Frank nå, ja. Og så var vi i gang å be, og så opplevde jeg at den hellige ånd talte til meg mens vi drev og ba der. Så det er det jeg skal prøve å preke til dere om da. Opplevde det som på en måte et slags profetisk budskap i forhold til den tiden vi lever i, i forhold til det som ligger foran. Du vet, vi har denne her, en gammel sang, eller den begynner å bli i hvert fall gammel, han er ikke så supergammel, men for oss som levde på 80-tallet og 90-tallet, så var vi med og sang «Som vannet bryter gjennom», sant? «Slik bryter din herlighet fram». Ikke veldig gammel, men dog. For de som er født i går, så er han litt gammel. Men så opplevde jeg at det var liksom den strofe jeg fikk opp, men dog litt annerledes. Og det var at ikke som vannet bryter gjennom, men når vannet bryter gjennom, skal jeg preke om. Og du kan slå opp med meg først i Jesaja 24. Så skal vi bare legge litt grunnen for det vi skal prøve å si noe om. Så far, jeg bare takker deg her for at du bare hjelper å få fram det som du har for oss. Og jeg takker deg her for din salvelse her på ditt ord, Herre. Jeg bare ber deg i Jesu Kristi navn at det ordet skal gå inn og skape tro, Herre, og at det skal få lov til å være med og brede det som du har for oss i Jesu navn. Amen. Så, i Jesaja 24 er i et interessant kapittel. Hvis du leser hele Jesaja 24, så er det et egentlig ganske deprimerende kapittel, hvis du leser det der. Altså det er liksom ikke veldig mye lyspunkter her å spore. Det er liksom sånn at jorden sørger og visner bort og sånne type ting. De 15 første versene der. Det er liksom møye, og det er dom, og det er forskjellige sånne greier som skjer. Men så kommer da her i vers 15. Det er så det. «Gi derfor Herren ære, dere ved morgenrøden, ved havets fjerne kyster, oppe i Herren Israels Guds navn. Fra jordens ender hører vi lovsang, gi den rettferdige ære.» Det er litt sånn, sant? Her er det da 15 vers med elendighet, og så kommer det liksom lovsang fra jordens ender. Og det tror jeg er noe av det som vi kommer til å få se i den tiden her. Hvis du leser dette kapitlet, og vi skal lese de siste versene her, så er det dette handler om den tiden vi lever i, eller tiden før Jesus kom igjen. Så her står det da, vi fortsetter da i vers 16. «Fra jordens ender hører vi lovsang, gi den rettferdige ære.» Og rettferdige med stor og det vil jo da si Jesus Kristus. «Men jeg sier, jeg forgår, ved meg de svikefulle handelsmennene går frem med svik. Sannelig, de svikefulle handelsmennene går frem med grovt svik. Redsel og avgrunn og snare kommer over deg, du som bor på jorden. Den som flykter fra lyden av redsel skal falle i avgrunnen, og den som klyver opp fra avgrunnen skal fanges i snaren. For slusene i det høye er åpnet, og jordens grunnvoller rystes. Jorden brytes i småbiter, den kløves og revner, jorden rystes voldsomt.
Jorden raver og sjangler som en beruset og sveier som et skur. Dens lovbrudd skal hvile tungt på den, den skal falle og ikke reise seg igjen. På den dagen skal det skje, Herren skal gjengjelde de opphøydes herskare i det høye og jordens konger på jorden. De skal samles som fanger i fangehullet, de skal stenges inne i fengsel. Etter mange dager skal de få sin gjengjeldelse. Deretter skal månen blyges og solen bli til skamme, for herskernes herre skal være konge på Sions berg og i Jerusalem foran hans eldste i herlighet. Og det siste verset her handler jo om, hvis du har lest en bibel og kan din eskatologi, så vet du at det er en dag der månen skal blyges og solen skal slutte å gi sitt lys. Herrens store, veldige dag. Det vi snakker om. Og i Matteus så står det, da skal han sant, komme på himmelens skyer og bla bla. Så at det her er det på en måte en setting av hva tid dette skjer. Det er liksom, det sier noe om at dette er i endetida. At dette her, som Jesaja her ser, han ser rystelse, han ser at ting skjer, at de som har gått frem med svik, de får sin dom og forskjellig sånt. Og så kommer han da og sier, og deretter skal månen blyges og solen miste sin kraft og så blir det. Sier noe om hva tid det skjer. Men så kan vi ta med oss Haggai. Haggai 2. Og som sagt, dette er bare en slags, bare for å sette tonen her. Haggai 2 og vers 6. Det står, sølv er mitt og gull er mitt, sier herskernes herre. Herligheten til det siste tempelet skal bli større enn først. Vet litt, nå hoppet jeg litt over ting. Det var i 8. 6. Det står det. For så, sier herskernes herre, enda en gang, om en kort stund skal jeg ryste himmel og jord, havet og det tørre land. Jeg skal ryste alle folkeslagene, og de skal komme til alle folkeslagenes lengsel. Og jeg skal fylle dette huset med herlighet, sier herskernes herre. Sølv er mitt, gull er mitt, sier herskernes herre. Herligheten til det siste tempelet skal bli større enn det første, sier herskernes herre. På dette stedet skal jeg gi fred, sier herskernes herre. Du leste, men vi leste jo der i Jesaja 24, der står det at himmelens sluser skulle åpnes, og jordens grunnvoller skulle rustes. Og så skulle det skje en dom. Her derimot, så ser vi at Jesus, eller Gud sier at enda en gang skal jeg ruste himmelens grunnvoller og jordens grunnvoller, men folkeslagene skal komme til folkeslagens lengsel. Så det en ser her, en ser det samme skje, men en ser det fra to forskjellige perspektiver. En ser i Jesaja, så ser en, hva skjer i verden? De som velger å ikke ta imot den frelsen som Gud faktisk kom med midt i rystelsen. De vil oppleve det som står der blant annet, at den som er redd, for, eller som hører lyden av greiene og prøver å flykte, blir fanget i angst, sant? Og den som prøver å klyve ut av det, blir fanget i snarene. Det handler om depresjon, det handler om angst, det handler om at de virkelig kjenner på at ting river og sliter i dem. Og hvis du leser Johannes' åpenbaring, så vil du se det samme, det står der, sant? Der skjuler de seg i klipp eller i hulene og sier, fall over oss, liksom, sant? For å skjule oss for det som skjer. Og sånn at, ja, dere har meg hørt meg snakke om rystelse mye. Og det er fordi at det er noe som ligger i tida. Altså, vi lever i en tid der matpriser går opp. Hva sier Guds ord om det? Hun sier at matprisen skal bli ett måltid mat skal koste en dagslønn. Det sier Guds ord om hvordan det skal bli. Det betyr at det blir sult. Fordi at det blir superdyrt. Og altså, i denne tida her av at Gud tillater rystelsene å skje, så er det ikke fordi at han liksom er sint og sur. Nei, fordi han lengter etter å drive folk til omvendelse. Hans lengsel er å se en
innhøstning som ingen før har sett. Men han trenger å sette tonen. For hva er det som skjer når vi har liksom, når det gikk bra for Israel? Hva gjorde de da? Jo, de glemte Herren sin Gud. Sånn? Når fred på alle kanter, se her, vi har gull og grønne skoger, la oss gå til Bebal, for det er sikkert han som har gjort det. La oss feste og drikkes fulle. Sånn? Og noe av det finnes i Vesten, der vi har sånn, i tider der vi hadde behov av Gud, ja, så sendte vi ut misjonærer som aldri før. Når vi var et av de fattigste landene i Europa, så sendte Norge mer misjonærer enn noen gang. Nå er vi det rikeste landet i verden, og vi sender nesten ingen misjonærer. Ja, vi sender jo selvfølgelig noen, men det er i forhold til det vi gjorde når vi hadde et behov, der vi kjente at det er Gud, jeg trenger deg. Da sendte vi også et last med folk. Når det finnes en greie med når vi har det for godt på et vis, så glemmer vi hvor vår velsignelse kommer fra. Vi tror at vi er vår velsignelseskilde. Men det er vi på ingen måte. Gud er den som gir vår velsignelse. Men det er en helt annen preken. Men poenget er, her er det da to settinger som skjer. Det er altså da samtidig som at rystelser skjer, og folk kjenner på angst, kjenner på at det river og sliter. Altså vi hører om hetebølger i Europa. Hva står det i Johannes' oppenbaring? Når solen skal brenne, sånn at de får buller på kroppen. At dette er bare en begynnelse. Sånn at, og det er liksom, ja, men dette høres jo ikke herlighetsteologi ut i hele tatt. Nei, det er Guds ord. Men så kan du kalle det hva du vil. Men jeg tror på, midt i det, så skal mengder bli frelst. Vi skal få lov til å se en innhøstning som aldri før. Fordi at folk kjenner at komfortzonen, den rustes og rokkes med, det er noe som, jeg trenger noe mer enn det jeg har her. Jeg trenger en annen trygghet. Jeg trenger det som står her. Jeg lengter tilbake til folkeslagenes lengsel. Så det er de to settingene som på en måte, som bare har som et bakbilde på det som jeg skal snakke om. For når vannet bryter igjennom, så er det her, sant? Himmelens sluser er åpne. Og det er sånn at Gud, han har åpnet himmelens sluser. Han er klar. Det er ikke sånn at liksom, Gud sitter, jeg føler for at i dag så vil jeg ikke velsigne deg. Det er ikke sånn Gud er. Gud har åpnet himmelens sluser. Problemet er at fienden han driver på, han er mester i å bygge demninger. Og det var noe av det som jeg bare kjente når jeg gikk der bak. Og så er det klart, nå har han jo et bilde i hovedet, sant? I Kherson, sant? Så har det nettopp nå blitt sprengt en gigantisk demning. Sant? Og hva er det som skjer når en demning brister, eller blir ødelagt, eller et eller annet? Jo, i det tilfellet blir et lass med landsbyer oversvømt. Og så kan du da sitte der, altså jeg husker når vi var små, ikke så veldig små heller egentlig, men dog, og hadde vannkrig. Sant? Så er det, sant? Springer rundt med din gigantiske vannpistol, jo større jo bedre, helst sånn at de liksom blir søkkvåte på ett sprut. Og du har kanskje til og med et godt arsenal med vannballonger. Og så springer du rundt, fortensvis en gjeng med gutter, for det er ofte de som liker det, da går kanskje noen jenter. Men så står det da en snill pike der, og sier, jeg er ikke med. Og da respekterer du det, kanskje. Men sant, når en vannflom kommer, sant, demningen brister, vannet bare spruter frem. Da er det liksom, jeg er ikke med, du blir våt for det, for å si det sånt.
den treffer alt og alle. Når Gud lar demningen briste, så skjer det noe. Når fienden, det som han har prøvd å reise opp av vern mot det som Gud har, sånn, det står jo det i 2. Korinther brev 10, sant? Våre våpen er mektige innenfor Gud til å rive ned, hva da? Festningsverk, som har reist seg opp, alt stort og stolt som har reist seg opp mot Gud. Og hva er dette? Gud, hva er det han holder på med? Jo, han kommer med liv og frihet. Men fienden, han ønsker bare å stoppe dette livet. Men Gud ønsker å rive ned alt dette som har stoppet dette livet fra å flyte fram. Og jeg bare kjente det at det, yes, vi skal få se i ånden en sånn demningsbrist. Det er dette som Gud har for oss her, for Europa, for Norge, for bygder og byer. Det er det får lov til å bryte igjennom. Fordi at det er fienden, han er ikke den som kommer til å gå seirende ut av dette. La oss gå til 1. Krønikebok. I dag føler jeg meg nesten som Jørn Strand. Det er liksom der jeg føler svetten renner som bare det. Men ja, jeg har nå alliert meg med den, så får vi se om den holder. Så må vi se. Halleluja. 1. Krønikebok 14 og vers 8. Da filisterne hørte at David var salvet til konge over hele Israel, drog alle filisterne opp for å gripe ham. Da David fikk høre det, dro han ut mot dem. Da dro filisterne ut for å plundre Refaimdalen. David spurte Herren om råd og sa, «Skal jeg dra opp mot filisterne? Vil du overgi dem i min hånd?» Da sa Herren til ham, «Dra opp, for jeg skal overgi dem i din hånd.» De dro opp til Baal Perasim, eller noe sånt. Og der slo David dem. Da sa David, «Gud har brutt igjennom fiendene mine ved min hånd, slik som vann fosser igjennom.» Derfor kalte han dette stedet Baal Perasim. Og det er dette her, det gjennombruddet som Gud har, som jeg bare kjenner at dette er det jeg skal preke til deg om. Og jeg tror på at troen kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen av Guds ord. Og er det noen som er trenger, så er det tro på at Gud er den som seirer. Gud er den som har kontrollen. Gud er den som kommer til å føre sitt verk igjennom til fullkommen seier. Det er ikke sånn at Gud sitter, oi og nei, og hva er det som skjer? Altså, Gud har full kontroll. Det er ingenting som overrasker Gud. Sånn at når Putin liksom blir liksom, oi, hva er dette for noe? En kar i Russland som... Altså, Gud har full kontroll. Han er ikke redd for noen ting. Mens vi er sånn, hva som skjer, eller liksom, nå er jo korona, og sånn, alle mulige greier som kommer, men, altså, og vi blir så fort rocket, vi blir så fort liksom, nå er det det som skjer, og nå er det prisen på matvarer går opp, og vi får ikke lov til å grille ut i skogen, fordi at det er, sånn, alle mulige greier som liksom kan ruste oss. Men Gud er bare liksom, for Gud er det liksom, hva dere holder på med? Jeg har sagt, jeg er med dere inntil verdens ende. Og det er liksom det Gud har tenkt å gjøre. Han har tenkt å være med. Og så kan fienden rase, så kan fienden gjøre alt han vil. Det betyr ingenting. For at det i alt dette
vinner vi mer enn seier med han som, ved han som elsker oss. Ok, la oss gå til Naaman. Og alle har kjent et sukk i hjertet. Hvor er det? Det er bak, eller foran, Habakkuk. Da tenker vi, ja vel, det hjelper ingenting. Men det er den i hvert fall der det er. Og etter Mika. Så, kapittel 1, vers 5. Fjellene skaker foran ham, høyene smelter, og jorden løfter seg for hans ansikt, ja, verden og alle som bor i den. Hvem kan bli stående for hans vrede? Herren kan reise seg mot hans Hvem kan reise seg mot hans brennende vrede? Hans herme blir utøst som ild, og klippene styrter sammen for ham. Herren er god, en festning på trengselens dag. Han kjenner den som tar sin tilflukt til ham. Med en overstrømmende flom skal han gjøre ende på Nineves sted, og mørket skal forfølge hans fiender. Frank prekte jo om Jonah for noen uker eller måneder siden. Og dette Nahum er da profet ca. 100 år etter at Jonah har første gang gått inn, en dagsreise inn i Nineve og forkynt dom, og så omvender Nineve seg. Sant? De klær seg i sekk og aske og alt mulig greier og omvender seg, og Gud sparer byen. Men så er det da, sant, som oftest, sant, så er det når Gud har gjort noe i en generasjon, så går det en generasjon eller to, og så er det glemt. Og sånn er det dessverre i veldig mange settinger. Vi trenger ikke gå så veldig langt. Altså, vi alle har sikkert vokst opp i en eller annen menighetssammenheng som kanskje har vært fantastisk herlig en eller annen gang i tida. Det var vekkelse, sant, i 1906 og utover, med 100 år etterpå. Kanskje ikke så mye vekkelse lenger. Og den type ting. Uten å nevne noen kirkesamfunn veldig med navn. Så her er det da altså gått 100 år. Cirka en generasjon og to. Så kommer Gud og sier: jeg skal la en vannflom bare skylle vekk Nineve. For her har de da gått tilbake til sine synder. Og det er noe av det som når Gud lar sin, eller når Gud lar demningen briste, så skjer det noe i kjølvannet av den bristen. Og det er at han skyller vekk alt det som ikke er av han. Når han får lov til å komme med sitt gjennombrudd. Hvis du har sett på plasser der Gud får lov til å komme med gjennombrudd, for eksempel Pensacola. Hva som skjedde i Pensacola? Jo, det var en mil med kø utenfor. Hvem var det som sto i køen? Jo, der sto prostituerte, der sto det drugdealere, der sto det kriminelle, der sto det et lass med folk som trengte Gud. Fordi de kjente på at her finnes det et gjennombrudd fra himmelen. Og det som før var Gud ikke til velbehag på noen måte, men altså, det som han så i, sant, dette er ikke noe jeg måtte applaudere for, sant, synd og elendighet, det ble skyllet vekk. Og det står der, altså, hvis du leser det, så fengselet ble tømt. Det var liksom, politiet ble nærmest arbeidsledig, fordi at det var kriminaliteten bare forsvant. Fordi at folk ble frelst. Og det er det som Gud vil. Han vil at hans elv skal bare flyte fram
och skylla väck det som är. Alltså, hvis du tänker dig en dämning upp i ett dal, en dal, sant? Och ofta är det sant, här i Norge så har man ju fjällvann och det blir dämma upp och så har man det lite högt för man vill helst ha lite kraft när det där flyter ner, sant? Och in i turbinerna våra och sånt. Men hvis du liksom spränger den dämningen upp i där, vad sker med det dalföre där? Jo, kanske någon har satt upp en liten hytta här och tänker att detta är en fin plats att ha en hytta. Men när dämningen brister så bara skylles allt väck. För att kraften i vannet bara sopar det med sig. Och se för dig när Gud kommer med sitt genombrudd i den andliga dämningen så är det detsamma som sker. Då sopar han dalföre rent. Och då är det ju våra ting som blir sopväck. Det som vi har tänkt att bygga upp här. Ja, den är detta här. Nu ska jag bygga mig ett stort namn här, sant? Och eller nu ska jag sant leva mitt eget liv här och nu vill jag liksom glömma Gud och köra in och köra bara min grejer. Det är såna ting som blir skylt väck för att när Gud kommer med sitt genombrudd så måste allt det här bara helt totalt värdien. Det där blir liksom det blir skrap. Men Paulus, sant? Han har byggt sig ett fantastiskt liv. Utifrån hans standard. Sant? Han var, hade suttit med Gamaliels fötter. Han hade liksom gatt den högast utdannelsen som var att få för en fariseer. Han var liksom den mest ivriga av alla. Men det hjälper ingenting när han möter Jesus Kristus. Då är ju det bara söppel. Och så är det när Gud får lov att komma. När han får lov att komma och bryta igenom med sitt närvaro, sin väckelse, för det är det det handlar om. Som vi kallar det för genombrudd, alltså att det som vannet bryter igenom, sant? Ja, det är det. Men det handlar om väckelse. Det handlar om att Gud längtar efter att möta folk med sin kraft. Och så är han med och superflinke på präka, eller ja. Ett eller annat. Kanske inte i mig då, selvfølgelig, men dock. Men och så är man liksom där att med, ja, väckelse, det handlar ju om att bara man blir ännu bättre att präka. Att liksom bara man går ännu in, alltså nu, låt oss nu melda oss upp på alla kommunikationskurser som finns, så blir det bra. För då ska jag liksom verkligen få det fram. Men det är inte det det handlar om i det hela tatt. Det handlar om får Gud komma med sin kraft eller inte? Får han komma med det som han kan? Alltså det mer kan, det är ju bara skrap i förhåll till det han kan. I psalme 32. Och vers 6 så står det. Därför skall vär gudfruktig be till dig den tid du är att finna. Sannlig, selv när mäktige vannflommor kommer, skall de icke nå fram till ham. Du är mitt skjulsted. Fra trängsel bevar du mig, med frälsesjubel omgör du mig. Sela. Så att det, ja, en del av detta här som du läste sant, i Jesaja, det handlar om att det var rustelser, det var ting som inte nödvändigtvis föles väldigt positivt. Det är inte superpositivt för oss heller att liksom matpriserna går upp. Eller att liksom det oroligheter och den typen av ting. Men en del av rustelserna, allt som kan rustas, ska rustas, står det. Men här står det att vi ska inte tränga frukta för detta. Den rättfärdige ska inte vannflomma nå. Men vi ska bara kunna jubla mitt i detta. Så att det sker rustelser,
Men fortsatt midt i rystelsen så er Jesus Kristus den som er med oss en hver dag, inntil verdens ende. Alltid, i alle ting, så er han vårt skjulested, så er han vår klippe, så er han vår festning. Om det er rystelse, om det er måtte, ting som rokkes, om det er måtte, ting som en kjenner på, oi, dette her, hva er det som skjer, så skal vi kunne fortsatt bare stole på at Gud, du er mitt vern, du er min borg, du er mitt skjulested. Og vi skal midt i rystelsene bare kunne juble og prise ham. Og det er jo det som er hele kluet. Når rystelsene skjer, og folk begynner å kjenne på angst, frykt og depresjon, som det sto om at de skulle kjenne på i Jesaja 24. Og hva er det vi ser rundt oss? Jo, det er disse tingene. Det florerer som bare det. Men det kommer til å bare bli akselerert ekstremt etter jo mer rystelse, jo mer blir det av dette. Men så skal de kunne se, oi, men det er en annen gjeng her som ikke kjenner på angst eller frykt eller noe av dette, for de kjenner at de er trygge i Jesus Kristus. Hva blir det til? Jo, det blir til et vanvittig vitnesbyrd om Guds beskyttelse. Det blir til et vanvittig vitnesbyrd om Guds velsignelse. Vi kommer til å være en levende reklameplakat for Gud midt i en tid der rystelse, rokkelse og måtte, ting som sjeiker folk, så står vi der fast som en klippe. Fordi at vi er grunnfestet i ordet på han. Det er Guds vei i dette. I Amos 3 og vers 8 så står det: Løven brøler, hvem må da ikke frykte? Herren Gud taler, hvem må ikke da profetere? Gud har reist seg på Sion. Han brøler mot denne verdens måtte, forkastelse av han. Og det er ikke noe som kommer til å gå upåaktet hen, det som Gud holder på med. Alle kommer til å bli berørt av det. Enten de står som noen av de som ikke lar seg omvende, og i stedet kjenner på at oi, dette her, det som vi hadde bygd, det bare raser. Eller de ser at venner rundt seg blir møtt av Gud og ført igjennom til en herlig frihet. Så kommer det til å være en sånn at ingen kommer til å være uberørt av dette. Sant? Norge som... Vi har jo et bilde, sant? Der vi tenker... Altså, det vi holder på med i verden er liksom her. Og så er det Gud, er liksom en sånn liten dingsport i her, som vi kanskje gidder bry oss med, sant? Mens det vi holder på med å bygge, sant? Karriere, huset mitt, vennene mine, de får en skikkelig ferie, og alt dette her, det er liksom, det er livet, liksom, sant? Det er det jeg bryr meg om. Og så, ok, altså, Gud er jo der borte i et eller annet sted. Kanskje gidder gå i menigheten en gang på søndag. Men det er jo helt sånn, helt, sant? Det er jo frenge bilder, sant? Men det er det bildet som denne verden her prøver å forsyne oss. Sant? Ja, ok da, hvis du absolutt må være kristen som en, så er det jo da, sant? Det må du ha her borte, og det betyr jo egentlig ingenting for hvordan du lever dette livet, for dette livet er jo det som er verden også. Sant? Det er det som er mantra fra denne verden. Men det er jo helt motsatt. Sant? Gud er sentrum av alt det vi holder på med. Alt annet må på en måte kalibreres i henhold til Guds standard. Det er ikke sånn at Gud liksom bryr seg om at Stortinget vedtar en lov mot å sette folk i frihet.
fra homofili, for eksempel. Det bryr han seg ikke om. Han har sagt, alle kan bli frelst og satt fri i Jesus Kristus. Uansett hva det måtte være. Er du horkar? Ja, du kan bli fri i Jesus Kristus. Er du homofil? Du kan bli fri i Jesus Kristus. Er du, ligger du under for narkotika? Du kan bli fri i Jesus Kristus. Er du en lystløgner? Du kan bli fri i Jesus Kristus. Altså uansett hva det måtte være, så kan du bli fri i Jesus Kristus. Og han bryr seg null og niks, og det gjør ikke vi heller for den saks skyld, om hva Stortinget måtte mene om det. Hva er det for noe? Stortinget er jo en fjert i forhold til Guds ord. Og det kan jeg si rett på TV, kjære stortingsrepresentant, du er en fjert i forhold til Guds ord. Men poenget er, Gud er den som regjerer. Gud er den som vi må føye vårt liv etter. Han er ikke interessert i å føye noen ting etter våre meninger, eller planer, eller ideer. Og derfor er det bare to utganger av dette. Når han kommer med sitt liv, når han kommer med sin rystelse, som skal føre til liv, så er det bare to måter å forholde seg til det. Det er enten å la hans elv skylle inn over seg til frihet og til frelse og utfrielse fra alt det som måtte finnes av graps i vårt liv. Eller å bli skylt med av elva og bli en del av det som blir skylt vekk. Det er bare to options. Det finnes ingen mellomvei. Det finnes ingen sånn, jeg er ikke med. Sant? Det finnes ikke. Så når Gud gjør dette i verden, så er det sånn at alle blir påvirket. Alle må ta stilling til det. Alle må si ja eller nei. I salme 93. Jeg skal der. Så leser vi fra vers 1. Herren regjerer. Han er kledd i majestet. Herren er ikledd seg. Herren har kledd seg. Han har spent om seg med styrke. Sannelig, verden er grunnfestet så den ikke skal rokkes. Din trone er grunnfestet fra gammelt av. Du er fra evighet. Strømmene har løftet. Herren strømmer har løftet sin røst. Strømmene løfter sitt brus. Mektigere enn lyden av mange vann, enn havets mektige brenninger, er Herren i det høye. Dine vitnesbyrd er sanne, trygge, hellighet, sømmer seg i ditt hus, Herre, i alle dagers fulle tall. Mektigere enn lyden av mange vann, enn havets mektige brenninger, er Herren i det høye. Hvordan er det, sant? Igjen, bak til demningen som brister. Sant? I Kherson, sant, så er det jo en gigantisk innsjø som er blitt samlet, sant, opp forbi denne demningen. Eller går du opp i Lysvassdraget, sant, og ser på vannmengdene der som ligger bak demningene. Og ser for deg at den bare blir røsket vekk, den demningen. Og hva som skjer? Jo, det er en enorm kraft som bare kommer. Som bare blir forløst. Og det er det som Gud har. Gud er ikke interessert i liksom, ja, han skal møte jorden, og han liksom skrur liksom kranen opp på drypping, liksom. Dikk, dikk, dikk. Det er ikke det han holder på med. Sant? Nei, han fjerner demningen, sånn at den brister. Den demningen som fienden har bygd opp imot hans kraft. Det som han har bygd opp imot hans ord. Det som han har bygd opp imot hans menighet.
det skal røskes vekk. Han kommer til å rive det, og vi kommer til å få se en sånn gjennombrudd for hans kraft. Og jeg har sagt det før, og jeg tror det, og jeg bare proklamerer det, at vi kommer til å få se en tsunami av folk blir satt i frihet. Folk som sliter med plager av åndelig karakter, de ligger unna for demoner og åndsmakter som har tatt kontroll i deres liv, kommer til å bli satt fullkomment fri. Folk som sliter med narkotika og alkoholavhengighet kommer til å bli satt momentant fri. Vi kommer til å se mengder bli satt i frihet i Jesu navn. For det Gud er her for å røske vekk den demningen som har holdt vekke kraften. Denne her snus for fine, liksom. Når det liksom handler om at bare vi blir velsett av folket. Men vi er ikke interessert i å være velsett av folket. Vi er interessert i å sette folk i frihet. Det er det som det handler om. Vi vil se mengder av ungdommer slutte å gå til psykolog. Fordi at de er fullkomment helbredet i sitt sinnsliv. Vi vil se at folk som har gått på antidepressiva i åravis, kan bare i jubel og glede ta sine tabletter og trekke dem i do. Fordi at de er fullkomment fri. Fordi at Jesus har gjort et verk i dem. Vi vil se mengder gå ifra og komme inn, nedtynga i sin sjel, til steden dansa på stolradene av jubel fordi at Jesus har gjort et herlig verk i dem. Det er det som er menighet. Menighet er en festforsamling. Menighet er en sted der gleden fra himmelen bare flyter. Der den ene til den andre, sant? Men midt i lovsangen så hører han noen som skriker på andre benk bak oss. Fordi at en demon har bare kjent, her kan ikke jeg være. Og vi skal få se mengder bli satt i frihet. Gud regjerer. Gud regjerer midt i en vrang og troløs slekt. Så kommer han til å reise opp et fyrtårn av sin herlighet. Og det er hans menighet. Hans menighet, midt i dette, kommer til å være byen som ligger på et fjell, som ingen kan skjule. Og vi skal få lov til å se sånn som det står om i Apostlenes gjerninger 8. Sant? Her er jo da den første menighet. Og jeg tror vi kommer til å oppleve å være på samme måten som den første menighet. Men de siste skal bli som de første, står det. Og jeg tror det er veldig, veldig konkret. Jeg tror ikke det er tilfeldig at Jesus sa dette en hel haug med ganger. De siste skal bli som de første. Og det er fordi at det gjennombruddet som de hadde i begynnelsen, det skal vi få til å se igjen. Vi skal få til å se herlig gjennombrudd. Og Apostlenes gjerninger 8 og vers 4 så står det: da de ble spredt, gikk de omkring og forkynte ordet. Philip dro da ned til byen Samaria og forkynte Kristus for dem. Nå må vi kanskje begynne å forkynne litt mer. Kristus. Jesus Kristus og han oppstanden. Jesus Kristus, han er den som setter fullkomment fri. Jesus Kristus er den som har kjøpt oss fra evig fortapelse. Jesus Kristus, han som har i sitt sår gitt oss legedom fra all plage, fra all sykdom, fra alt som måtte tynge oss, så har vi fått fullkommen legedom i Jesus Kristus. Jesus Kristus, den sanne og rettferdige som kommer igjen for å dømme levende og døde. Jesus Kristus, evig Herre, evig konge. Det er det vi skal forkynne. Amen.
Philip dro da ned til byen Samaria og forkynte Kristus for dem. I de store folkeskarene aktet den vær på alt det Philip talte da de hørte og så de tegnene han gjorde. For urene ånder ropte høyt og for ut av mange som var besatt. Mange som var vannføre og lamme ble helbredet. Og det ble stor glede i byen. Hva er dette? Jo, det er en tsunami av Guds kraft som flyter inn i Samaria. Det er demningen som brister rundt Samaria. Det som Gud har lengtet å gjøre med folk i Samaria, det skjer her. Og det er liksom ikke sånn, ja, la oss nå ha litt, la oss gå litt still frem og plante en menighet, og kanskje om 100 år så er vi 20 mann. Nei, det er ikke sånn Gud holder på. Han lar bare demningen briste. Og så kommer han med kraft. Han setter folk i frihet fra demoner. Og er det noe vi trenger å gjøre midt i Norge, så er det å sette folk i frihet fra demoner. Demoner. Fra åndsmakter som plager folk, holder de nede, som trykker på dem, som holder dem i fangenskap. De skal de settes i frihet fra i Jesu Kristi navn. Vi skal få se en mengde, halleluja, shakoro masekeneia. Halleluja, vi skal få se en mengde gå ifra her, avmaksånd, til å bli kledd i lovprisningsdrakt. Vi skal få se så mange som har før kommet gående inn med et nedbøyd hove. De skal få lov til å stå her fremme og danse i vill jubel, fordi at Gud har gjort et verk i dem. Det er det som er Guds menighet. Og vi skal få se gledens olje bare flyte. Andre kongebok. Kapittel 3, vers 15. Men hent nå hit en harpespiller til meg. Her er det jo profeten Jesaja. Nei, ikke Jesaja, men... nå står det stilt. Elisha. Det er jo diverse konger som kommer her. Kongen av Israel og kongen av Juda og en kar til. Og så kommer de da, de skal ut og i krig. Og så har de da kommet til et sted der her er det ingenting vann. Det er tørke. Litt sånn som så går ut på markene nå, så er det tørke. Sant? Og sånn var det da, bare enda verre. Og så er det liksom, ja, hva gjør vi her? Her tørster jo dyret våre. Her får vi ikke det. Hvordan i all verden skal dette gå til? Sant? Og så kan vi ikke få tak i en profet. Og så er det da Elisha som kommer. Og han ser jo da liksom litt sånn halvskjevt på det sned, og sier, hvis det ikke hadde vært for Josefat her, så hadde jeg ikke gitt å sitte på dere engang. Men ok da, får vi en harpespiller her til meg. Og det er litt herlig. Og så spiller harpespilleren. Det er litt herlig med en harpa her, som har lagt ned og blitt til et flygel. Og det er salvelse som forløses når en spiller. Og så kommer han i ånden da, og så leser vi her videre. Da harpespilleren spilte, skjedde det at Herrens hånd kom over ham. Han sa, så sier Herren, lag grøft etter grøft her i dalen. For så sier Herren, der skal ikke merke noen vind, og heller ikke regn. Likevel skal dalen bli fylt av vann, slik at dere, budskapen og dyrene deres, kan få drikke. Selv dette er ikke nok for Herren, Herrens øyne, han vil også overgi Moabitten i deres hånd. Det skal slå til mot alle de befestede byene, og alle de viktige byene, og dere skal hogge ned hvert godt tre, stoppe til hver kilde med vann, og hvert stykke godt land skal dere ødelegge med steiner. Morgen etter skjedde det, da grødofferet ble offret, se, da kom det plutselig vann ned Edomveien, og landet ble fylt med vann. Her står det, dere skal ikke merke noe vind,
og heller ikke noe regn, likevel skal dalen bli fylt med vann. Gud, ikke avhengig av at omstendighetene er perfekt. Gud er ikke avhengig av at det liksom, oi, ja, nå, dette er liksom den største og beste menighet i verden, eller dette er liksom, her har vi alt på stell, her er det vind, her er det regn hele tiden. Nei, Gud kommer likevel her med vann. Og han sier bare, men du må gjøre det klar. Altså hvis de ville ha tak i dette vannet, så må de faktisk bygge gravene og grøfter. De måtte få tak i noe av dette her til å samle det som kom flytende plutselig. Og det er noe av det som vi trenger å gjøre. Når Gud snakker om at han vil la sin, at det skal flyte fram liv og frihet, så er det sånn at vi må faktisk gjøre oss litt klare for det. Vi må begynne å grave de grøftene. Hva er det som skjer frelst? Eller når 1000 mann blir satt i frihet fra dæmoner? Eller når halve Sandnes ikke lenger er depressive, men er fullkomment fri i Jesus Kristus? Ja, da er det sånn at da må han faktisk ha gjort noe i forkant. Da må han faktisk ha fylt sin ånd med en forventning av at dette skjer. Sånn at vi ikke liksom blir, oi, Gud gjorde noe med, sto der på perrongen og så at toget gikk rett forbi. Vi må faktisk følge med, lytte til det som Hellige Ånd sier, og så må vi gjøre oss klare. Og jeg tror at vi skal få lov til å se, og jeg tror at vi ser allerede noe av, liksom som om demningen står og dirrer på et vis, og sprekkene har begynt å vise seg. Jeg tror ikke det er tilfeldig det som vi ser rundt oss. Jeg tror ikke det er tilfeldig at folk kommer til å bli satt i frihet. Herlig, løst og fri fra ting som binder. Og jeg tror at vi kommer til å få lov til å se herlige gjennombrudd. Og så kommer det til å bare være den dagen når bare demningen bare brister. Og det bare skyller inn som en tsunami over oss. Men den dagen så må vi ha faktisk gravd noen grøfter i dalen. Sånn at det vannet ikke bare blir skylt forbi oss, men at vi faktisk får ta til oss av det. Herrens Guds ånd er over meg, for Herren har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forbinde dem som har et nedbøyd hjerte, for å rope ut frihet for fanger og sette bundne fri, for å rope ut et nådens år fra Herren og en hevnens dag fra vår Gud, for å trøste alle som sørger, de sørgende i Sion skal få hodepynt i stedet for aske, gledens olje i stedet for sorg, lovprisningsdrakt i stedet for motløshetsånd. De skal kalles rettferdighetens terebinter, som Herren har plantet, så han kan bli herliggjort. De skal bygge opp igjen ruinene fra tidlige tider, gjenreise stedene som lå øde i den eldste tid, sette de neddrevne byene i stand, stedene som lå ødelagt fra slekt til slekt. Jesaja 61, 1 og utover. Vi trenger å løfte øynene og se at markene er hvite til høst. Og vi trenger å se at dette er det vi er først og fremst kalt det. Vi er først og fremst kalt det være de som forkynner frihet, som setter folk i frihet, som løser fangers lenker, som roper ut et nådens år fra Herren, som er der og setter folk i frihet. Enten vi kjenner oss som profeter, apostler, hurda, lærere, evangelister eller lovsangere eller hva som helst, så er vi først og fremst kalt til forsoningens tjeneste. Vi er først og fremst kalt til å sette folk i fullkommen frihet. Fordi at vi er Jesus sendebud med et åpent brev lest av alle. Velduft som spres over alt. Dette er vi. Og da trenger vi å la han få lov til å komme med sitt liv i oss, sånn at vi kan få lov til å være med og formidle frihet.
Jeg tror at vi må på en måte gjøre et verk i vårt hode, sant? Bli forvandlet ved at deres sinn blir fornyet. Og så sier Paulus til Timoteus, strid ved de profetiske ordene som blir talt ut over deg. Når Gud taler om at vi skal få lov til å se en flodbølge av frihet, så må vi begynne å se oss i dette. Du må begynne å se at du er den som legger hendene på en demonbesatt og sier, bli løst i Jesu navn. Og så skal du se for deg i ditt indre at de blir løst fullstendig fri. For du er salva med den hellige ånd. Du er den som Gud har tenkt å bruke. Det er ikke sånn at Gud kommer til å sende liksom, Daniel Kolenda eller et eller annet greier. Altså, det hadde jo kjekt hvis det liksom... Altså Gud liksom hadde reist opp en 10-12, og så kunne de fikse hele verden. Men det er ikke sånn han har tenkt å gjøre det. Han har tenkt å gjøre det gjennom sin menighet. Og du er hans menighet i Sandnes. Du er han den som Gud har tenkt å bruke her. Og da må du se deg i dette. Her det sto, alle ble spredt, og de gikk rundt og forkynte ordet. Og Philip, hva var Philip? Jo, han var en diakon. Han var der for å dele ut mat til enkene i Jerusalem. Han drev kaféen i Jerusalem. Han kom til Samaria, og så begynte han å forkynne Kristus. Og så ble hele Samaria fullstendig forandret. Vet ikke, står du på kafélista? Du er, amen, Frank, du er herved... dyktiggjort til å frelse Sandnes. Men poenget er, altså, det er ikke hva oppgave du har, det er ikke hva titel du har. Det er du i Kristus? Ja, det er du. Du er salva. Du er en som er salva med den hellige ånd til å sette folk i frihet, uansett hvor du er. Begynn å se deg som det. Begynn å tenke Gud har reist opp et mektig redskap i denne byen. Nå skal du se deg i speilet og tenke, jeg er det redskapet. For du er det redskapet. Og det er ikke å være høgmodig. Det er å tro på Gud. Det er å tro på at han har salvet deg. Det er å tro på at han har tenkt å bruke deg. Det er å begynne å grave en grøft i dalen for å samle vannet. Når kraften kommer, når gjennombruddet skjer, så er du der med din grøft, og så blir du en del av velsignelsen for denne byen. Så blir du en del av det som Gud bruker i denne byen, når hans gjennombrudd kommer. Og så er det sånn at det er ikke sånn at det liksom en vakker dag, liksom, når Gud sto opp og var ikke sur, så trykte han på knappen, og så ble gjennombruddet. Det er ikke sånn det. Gjennombruddet er der nå. Vi må bare ta det. Vi må ta det til oss. Jesus har ikke tenkt å gjøre en ting til. Han har gjort alt som trengtes på korset. Men vi må begynne å se det og ta det. Og derfor så taler den hellige ånd om at han kom til å bryte igjennom. Han kom til å bryte igjennom mektig. Og da skal du få lov til å være der som redskapet til å rive ned demningen. Redskapet til å sette folk i frihet, så vi får et herlig gjennombrudd i denne byen. Amen. Halleluja. Tar du piano, Kristian?